Det var Hima-laget som kom best i gang da Avaldsnes tok imot Lyn søndag ettermiddag. Den ghanesiske midtstopperen Susan Amadua skårer sitt første mål for Avaldsnes etter at hun er kjappest med å plukke opp nedfallsfrukten i det 22. minuttet. 1-0-ledelsen står seg til pause, og på VIP-tribunen på Skeie treffer vi den tidligere sportssjefen i Avaldsnes, Lena Tyriberge. Hun er nå assistenttrener på A-landslaget, men legger ikke skjul på at det er godt å komme tilbake til gamle Traktor. Ja, alt er godt å komme tilbake hit. Det er, når det er sånn vær og sånn, du ser det er fullsatte tribuner og perfekt dag for fotball, og det er det vi lever litt for, så det er kjekt å være her. Du kommer jo her i egenskap av assistenttrener på A-landslaget. Det er vel Karina Sævik du ser på da? Ja, det er klart. Karina er en spennende spiller for oss, så vi følger henne tett opp nå før EM. Og så har jeg vært her og sett på litt treninger og pratet med Karina og trenere og lagt en plan for litt trening fremover. Hvor lenge har Karina Sævik råd til å spille på Avaldsnes når de ligger og kjemper i bunnen av toppserien? Jeg tror for Karina sin del så er det viktigste er den jobben og profesjonaliteten hun legger ned i det selv. Og hun har gjort en kjempejobb nå gjennom vinteren med å bli skadefri og tåle mer trening. Så tidsspørsmålet, det finner hun ut av selv, tenker jeg. Men på et eller annet tidspunkt så bør hun spille for et bedre lag, eller? Ja, men Karina er en spiller med ambisjoner, og at det er naturlig at hun tenker seg noe videre, det er helt naturlig, tenker jeg. Og det tror jeg både hun og Avaldsnes er klar over. Har assistenttreneren på landslaget lov å håpe på Avaldsnes seier her i dag? Jeg skal helst være litt nøytral når han er landslagstrener, men det er veldig kjekt å være her. Og det er klart, hjertet banker jo alltid litt for Avaldsnes. I andre omgang overtar Lyn initiativet i kampen, og etter 57 minutter spill setter Emilia Camilla Melgaard inn utligningen bak en ikke alt for imponerende Avaldsnes-keeper, Jovana Petrovic. 7 minutter senere er det dessverre duka for en atskillig større keepertabbe. Petrovic velger å stoppe det løse skuddet med foten, noe som gjør at Emilie Kloss får servert 2-1 på et sølvfat. Lyn sin siste skanse, Kervil Odden, kom imidlertid i fokus hun også. 5 minutter før slutt bokser hun ned Kaja Olsen, og Karina Sævik berger det ene poenget ved å utligne til 2-2 fra 11-meteren. Et resultat landslagsangriperen ikke var spesielt happy med. Nei, vi vil jo ta 3 poeng selvfølgelig, så vi er ikke fornøyde når det blir gjort. Du får uansett endelig din første serieskåring for sesongen på den straffen rett før slutt der. Viktig å sette den? Ja, det var jo viktig for å i hvert fall få 1 poeng, så det var deiligt. Jon Arne Riise var ikke fornøyd med keeperspillet i dag. Hva tenker du om baklengsmålet deres? Nei, det er jo sånn som ikke skal skje. Jeg vet ikke helt hva jeg tenker, men litt humpete baner og kanskje litt ukonsentrert. Men hun har vært god for oss tidligere i kampene, så vi får håpe det blir med den ene. Sille, du kom nettopp ut fra garderobene her nå. Hva sier Jon Arne Riise til dere etter dette 2-2-resultatet? Nei, altså han er jo selvfølgelig ikke helt fornøyd. Han mener at vi burde ha fått 3 poeng, og at vi gjør unødvendige feil som gjør at vi ikke klarer å ta de 3 poengene, og da er det ekstra surt. Hva mener du? Jeg mener også at vi burde tatt de 3 poengene i dag. Du ble kåret til Avaldsnes beste. Er du enig selv at du gjorde en god match i dag? Jeg kunne gjort det enda bedre også, men ja, helt grei kamp, og så uansett så er det kjipt at vi ikke får de 3 poengene som hadde vært det viktigste. Da sa jeg mer at det har ikke noe å si før sluttspill i bunnet. Nei, det er sant. Jon Arne, har vel inntrykk av at du ikke er 100% fornøyd med 2-2 mot Lyn i dag? Da er du flink til å lese meg. Nei, altså første gang var vi hadde en 2-3-4-2 sjanser vi ble skåret på. Andre gang var rotete, og vi gjør 2 tabbemål. Det er så enkelt, og du kan ikke gi bort mål på den måten vi er på det nivået her. Så alt sett ned, sikkert greit med 1 poeng hver, men ikke fornøyd med hvordan vi slipper målet. Hvor tydelige tilbakemeldinger gir du når det serveres så 2 grove keepertabber? Normalt er jeg ganske rolig og snill og sånn, men noen ganger så må du sette ned foten når du gjør det i dag. Men dere har begynt å senke poeng, det må være gledelig. Ja, det er gledelig å få et nytt poeng. 4 på 2 kamper. Det er gledelig at vi klarer å komme tilbake etter å ligge under også. Innsatsen jentene legger ned er fantastisk. De jobber og kriger hele kampen og gir seg ikke. Så ja, det er gøy å si at jentene får litt betalt for den jobben de legger ned.